ikke verst. Det er sikkert et døgn etterpå eller noe. Ja. Da er det faktisk talt begynt å regne litt grann. Jeg må ikke si det, jeg er nesten imponert. Det var sikkert overføringsprosessen omtrent gjennomført da. Her vil jeg så helt fantastisk utgangspunkt å forholde oss til. Altså, regn og etter regn, det er aldri noe så bedre enn det. Nå var jeg liksom plogfører et øyeblikk, og da kom jeg så... Vi gikk jo i snø som var høyere enn maskinen. Ja, god det, da blir det sånn tunnel inn da. Vi blåste jo snøen fra stålhjulet igjennom den snøen som lå over og blåste vekk der. Det gikk ikke an å gå for langt frem, for det at da kunne det rase ned bak deg, og så stod det fast. Så vi måtte gå tilbake igjen. Og så hadde vi med mye mannskaper med spade som spadde ned kantene, skrådde kantene. 15-20 mann kunne det hende vi hadde med. Hvor fort gikk en sånn roterende snøplog fremover da? Hvis det var lite snø, så kunne vi komme opp i 20-30 km i timen. Men når det var mye snø, da ble det bare 1 km i timen oppover. Dere hadde jo da 1 eller 2 skyver. Hvordan kommuniserte? Det var ikke verst. Var det alt? Ja, ja.